Hei og velkommen til digitalt informasjonsmøte for detaljregulering for fylkesvei 564 Fløksand-Vikebø. Mitt navn er Inger Ranseth og jeg er rådgiver i Alver kommune under planforvaltning, og så er jeg saksbehandler for denne planen. Hovedbolken i dette møtet er en presentasjon av planforslaget som nå ligger ute på offentlig ettersyn og høring. Etter denne presentasjonen så kommer jeg til å si litt om gangen videre i planprosessen og litt om organisering av en kontordag og eventuelt møte med grunneigere som har konkrete spørsmål eller problemstillinger som de ønsker å ta opp i private møter med kommunen og Vestland fylkeskommune. Da gir jeg ordet videre til deg, Ingar Haas. Ja, takk for det. Navnet mitt er da Ingar Hals. Jeg jobber i Vestland fylkeskommune og tok vel over som planleggingsleder for den planutkastet her i januar 2020, når fylkeskommunen fikk det her planprosjektet. Så jeg skal gå gjennom litt om planforslaget. Jeg skal si litt om bakgrunnen, situasjonen slik den er i dag. Jeg skal si bitte litt om konsekvensutredning og alternativ. Skal jeg si litt om inngrep mot Rylandsvassdraget, så skal jeg gå veldig kjapt gjennom planutkastet fra sør til nord og si litt om kostnader med å bygge det og veien videre framdriftsmessig. Og så er det kommet inn noen spørsmål til oss og til Alver kommune som vi skal prøve å svare raskt på. Planområdet går jo da ifra Fløksand i sør-øst og opp til Vikebø i nord-øst. Det er en strekning på 4-5 kilometer. Og den har i dag ingen tilbud til gående og syklende langs veien, og det er mange kryss og avkjørsler. Det er en smal og uoversiktlig vei. Den har egentlig veldig varierende standard. På noen strekninger er det plutselig brei og fin vei, og så blir den smal og dårlig igjen. Trafikkmengden i dag, den er 2700 helt i sør ved Fløksand, og 1400 når du kommer opp til Vikebø, så det minker litt langs veien da. Fartsgrensa langs eksisterende vei i dag er 60 km i timen. Det er 40 km i timen helt i nord inn mot Vikebø. Utfordrende grunnforhold langs dagens vei avdekt i løpet av planarbeid. Bakgrunnen for prosjektet er jo da at dette prosjektet er en del av Nordhordlandspakken. Det er prioritet nummer 4 der, så det er høyt prioritert i Nordhordlandspakken. Og i Nordhordlandspakken er det satt av 119 millioner 2020 kroner til bygging av denne strekningen her. Si bitte litt om tidligere gang her. Det har foregått et planarbeid egentlig i mange år. Det var Statens vegvesen og Meland kommune hadde oppstartsmøte om planarbeid allerede i 2016. Da var nok tanken i stor grad kanskje å utbedre eksisterende veg, men så fant han da, gjorde han grunnundersøkelser og fant blant annet kvikkleire nede i Leiro. Og etter det så da gikk han inn for å legge veien bak i delstrekning A der, med to alternativer i helt i sør på den strekningen, og to alternativer også forbi Steinberget, delstrekning B, og så en fellesstrekning videre nordover mot Vikebø langs eksisterende vei. Det ble med et formelt planoppstart i 2018, og han fikk etter hvert leid inn Asplan Viak som konsulent til å gjennomføre planarbeid, og da fant vi også ut at her måtte det gjøres konsekvensutredning på grunn av nærføringen til Rylandsvassdraget.
Så det da gjennomført for alle, for hele planstrekningen, men med spesielt fokus da på en B1, B3 og A1, A2. Fra 1. januar 2020 så ble det da Vestland fylkeskommune, som etter regionreformen der fylkeskommunen fikk ansvaret for fylkesveier, tok over ansvaret for planarbeid, og Meland kommune gikk jo samme tidspunkt inn i Alver kommune, som da er planmyndighet og skal vedta reguleringsplan. Helt i sør så er det som nevnt da vært sett på to ulike løsninger. En som tar av Vestbygdveien med en rundkjøring i nært der krysset der og går videre ut i skogsmarka der. Og et der du følger eksisterende vei litt lengre inn mot Fløksand og tar av i rundkjøring der også da. De her har jo da vært sett på i konsekvensutredning og sånn, og utifra blant annet det, så ble den løsningen der du går litt lengre langs eksisterende vei i A2, ble utarbeidet planutkast for den løsningen. Men så var planen oppe i utvalg for arealplan og miljø i Alver kommune i november for å få lagt planen ut til offentlig ettersyn. Og de vedtok da at de også måtte lage et planutkast for alternativ A1, slik at de skulle ha god sammenligning av begge de alternativene når de skulle velge løsning. Det har vi nå fått utarbeidet, og nå er planen da ute på høring. Det vi ser er at begge de her løsningene gir en god trafikal løsning, og for gående og syklende. Man så på det tidligere, var det vel sagt at den i Vestbygdveien kanskje skulle bli litt dårligere, men vi tror vi nå har fått en god løsning egentlig der, både med tanke på buss og gående og syklende og kryssløsninger. Alternativ A1 gir litt mindre inngrep i dyrka mark, og A1 gir da et større terrenginngrep, spesielt en stor skjæring rett nord for Vestbygdveien. Samlet sett så synes vi vel at alternativene er egentlig ganske like. Det er ikke noe som er bedre eller det andre. I A1 får du nærføring, spesielt i anleggsfasen, til en del boliger rundt kryssområdet der. A2 gir jo nærføring til en del hytter. Så det blir nærføring til forskjellige eiendommer. A1 er vurdert til å være en 8-11 millioner kroner dyrere enn A2. Og vi i Vestland fylkeskommune har vel da i planutkastet foreløpig anbefalt alternativ A2. Vi mener at det ikke ser ikke at A1 gir noen gevinster som kan forsvare den merkostnaden da. Endelig stilling til alternativ fra vår side vil vel vi ha når vi ser på merknad som kommer inn og har vurdert dem. Så litt om inngrepet ved Rylandsvatnet, som da ligger på delstrekning A fram mot Hundkjørna. Ved Eide så blir det inngrep i Rylandsvatnet. Det har vært diskutert med NVE og statsforvalteren, og vi ser at alt i alt er den beste løsningen å legge seg litt ut i vatnet. Da får du mye mindre inngrep i terrenget på innsida, som også ville vært visuelt sett dårlig med tanke på Rylandsvassdraget. Så vi har lagt opp til en fylling i vatnet ved Eide. Av hensyn til det inngrepet her, så har vi redusert dimensjonerende fart i området, slik at det er lagt opp til 60 km i timen. For det er jo to kryss her, både Bjørndalsveien og Hundkjørna, sånn at det er sett på som akseptabelt, og da får vi noe mindre inngrep i Rylandsvassdraget. Og avbøtende tiltak vil bli gjennomført i anleggsfasen, blir sannsynligvis en siltgardin som skal forhindre spredning av partikler ut i vassdraget. Og som man ser på det her, så er det
planlagt reetablering av strandsone ut mot Rylandsvatnet. Det blir vegetasjon på fyllinga opp mot veien. Delstrekning B ved Steinberget, der var det også ikke de helt store forskjeller mellom alternativa, men B3 er vurdert til å være litt billigere, og B3 er best for beboere ved Steinberget. De får jo da avlastning at veien ikke går forbi dem lenger. Antall avkjørsler vil jo også da bli redusert når det ikke går langs eksisterende vei ved Steinberget. Så derfor så V3 den anbefalte løsningen, og vi har utarbeidet planutkast for det alternativet. Si litt om veistandarden som det blir lagt opp til. Det er jo 60 km i timen langs eksisterende vei i dag. Nede på Fløksand så blir det dimensjonerende fart 60 km i timen og videre forbi de rundkjøringene som er bygd. Med en 6,5 meter bred vei, og det er det også lagt opp til den siste ca. 1 km inn mot Vikebø i nord. Der det også blir lagt opp til 60 med 40 km i timen inn mot Vikebø slik som i dag. Som nevnt så blir det også da dimensjonerende fart 60 km i timen ved Bjørndalsveien Rylandsvatnet fram mot krysset ved Hundkjøna. Det blir en 7,5 meter bred vei. Ellers så er det lagt opp til en 80 km i timen og 7,5 meter bred vei. Gang- og sykkelveien som er planlagt her på hele strekninga, den er 3 meter bred. Og den vil ligge med en 3 meters avstand til hovedveien der det er 80 zone, og 1,5 meter avstand til kjøreveien der det er 60 zone. Det blir regulert inn gang- og sykkelvei på hele strekninga, og det blir lagt opp til er å bygge den fra Hundkjøna og nordover. Det vil også bli bygd gang- og sykkelvei i forbindelse med kryssområdet på Fløksand, men der vi legger veien bak mot Bjørndalsveien, der er det bare regulert inngang og sykkelvei med tanke på noe eventuelt senere utbygging. Det er ikke tenkt at den skal bygges denne omgang. Si bitte litt om de plankarta som kanskje er litt sånn ikke enkelt å skjønne. Det er vist mye farger og skravur og sånn på de plankarta. Kjøreveien er vist med grått, gang- og sykkelvei er rosa, oransje er holdeplasser på busslommer, og så er det noen sånne grå områder ellers som da kan være annen veigrunn, teknisk anlegg, for eksempel det som dere ser her er noe område for noe søppelspann og sånn. Og så er det annen veigrunn teknisk grøntareal som da er grøfter og fyllinger og skjæringer. Og det er det da som er vist med de fargene jeg har sagt nå, som vi da i stor grad har tenkt å kjøpe, og som vi vil, som det blir på en måte permanente tiltak. Så er det jo vist en del andre områder, landbruksområder og andre med skravur, som den vinkelrette skravur, eller den loddrette skravuren der, og det er da midlertidige anleggsområder som vi kan bruke i anleggsfasen til å bygge veien og ta vare på en del masser og sånne ting i anleggsfasen. Så er avkjørsler er jo vist egentlig enten med en sånn grå sidevei, eller det er vist som piler. Så det er det som er vist av avkjørsler her, som da vil bli etablert som en del av tiltaket. Så skal jeg gå raskt gjennom strekningen fra sør til nord. Og si litt om løsninga. Det blir veldig sånn overordnet. Hvis jeg skal finne detaljer for enkelte eiendommer og sånn, så bør han gå inn i det materialet som ligger på nettsider og hente ut karta og studere løsningen direkte på den eiendommen.
Her er da som sagt de to planutkasta i sør vist, både alternativ A1 og A2 vist med på samme kartet. Jeg skal si bitte litt mer om det opprinnelige tilrådde alternativet A2, som er vist her da, med noen busslommer helt i sør, som stort sett ligger der de ligger i dag. Krysset mot Fløksand ligger også der de ligger i dag, og det er lite omlegging av Vestbygdveien i det alternativet her. Så går veien og en ny gang- og sykkelvei videre i en skjæring fram mot en rundkjøring som blir lagt nord for eksisterende vei, og da videre nordover i skogen. Og rett nord for det så blir det noen busslommer, og stort sett der de ligger i dag, da, men litt utbedret i forhold til slik de busslommene er i dag. Og det vil se omtrent slik ut. Som dere ser her, så er det vist med noe grått i et område ned mot noe jorde der. Og det er en mur, slik at det skal ikke bli noe store inngrep i jordbruksareal på grunn av det inngrepet. Nei, det er alternativet. Her er da løsning A1, der du får en rundkjøring der krysset til Vestbygdveien ligger i dag. Og busslomma helt i sør må flyttes litt sørover, og så blir det en ny busslomme mot Fløksand. Det er lagt opp til at rutebussen skal gå veien, den eksisterende veien gå i framtiden i begge alternativ. Her går du da inn i en ganske tung skjæring fra Vestbygdveien og nordover. Krysset mot Fløksand blir også i dette alternativet bare lite justeringer, og det ligger stort sett slik som i dag. Sånn er det illustrert i planen. Videre nordover da, så går du i skogsterreng fram mot Bjørndalsveien, og her er bare vist A2. A1 har plankart helt fram til Bjørndalsveien, men i det området her er det veldig liten forskjell på alternativa. Her er det da snakk om å bygge en ny vei i jomfruhull i skogsterreng. Det er lagt av noe areal for å kunne kanskje hjelpe seg med å hantere masser og sånn, i tillegg til selve veiarealet. Så kommer vi fram til Bjørndalsveien, som vil bli etablert med T-kryss mot den nordlige delen, og så blir det kjørt gangvei over her og over mot eksisterende vei, slik at gangveien er ikke planlagt bygd fram mot Bjørndalsveien, men den er planlagt bygd i en liten strekning fra krysset og til der du da, den gangbiten som går sørover ved Rydansvatnet der. Mens gang- og sykkelveien derifra bort mot krysset ved Hundkjørna ikke planlagt bygd. Det blå er jo da fylling i vattnet. Det blå med skravur er den reelle fyllingen, og så er det vist et annet område der med anleggsområdet, der det blant annet er da snakk om å etablere siltgardiner og sånn i anleggsfasen. Så det er da illustrasjonsmessig vist sånn. Her ser han litt sånn tydelig det her at hvis du ikke skulle fylt i Rydansvatnet, så ville det jo gått mye mer inn i skjæringer både nord og sør for Eide der, og dermed fått mye større terrenginngrep. Her har vi også med krysset ved Hundkjørna, der ser jeg i illustrasjonen at det ligger noen fremdeles at noe fjell i krysset som nok er tenkt å tas ned. Videre nordover så går da veien forbi Steinberget. Her er det også vist med den grønne hvite skravuren et sånt område som egentlig da er
når vi kommer 18 til det med kostnader, så er det ikke sikkert vi kan bygge hele strekningen. Og hvis han avslutter hele prosjektet her, så vil da veien bli avsluttet inn i det området der. Det er stilt krav om at det skal utarbeides litt mer detaljerte planer for det hvis det blir aktuelt. Her og da kommer du ned til veien forbi Steinberget, som da vil bli stengt i sør, men avkjørsel til eiendommen her i nordøst, med busslommer i nærheten av krysset der. Og området der og da til hantering av masser. Sånn ser det ut illustrasjonsmessig. I det området her i overgangen mellom de forrige plankartene og det her, så er det også registrert noen kulturminner, og dem har vi foreløpig lagt opp til at vi ikke prøver å justere oss vekk ifra, men at vi må søke om frigiving, har søkt om frigiving fra de kulturminnene. Her er det også busslommer og gang- og sykkelvei da, videre nordover. Her er vi jo da inne på eksisterende vei, så det er snakk om å løfte og senke den litt grann langs eksisterende vei og redusere litt antall avkjørsler. Så kommer vi da helt fram mot avslutning av Vikebø, der det er nettopp utarbeidet en områdereguleringsplan for Rylandshøgda som går ned hit, som vi har prøvd å tilpasse oss i stor grad. Så blir det da busslommer her også, og gang- og sykkelveier. Det er lagt opp til at den skal over og bruke den eksisterende gangbrua inn til Vikebø. Og helt i nord her da, så er det snakk om å opprettholde det 40 km i timen, slik som i dag. Da si litt om kostnader på den nye utbyggingen. Som nevnt er det sett av 119 millioner kroner i Nordhordlandspakken, og en full utbygging her med gang- og sykkelvei i sør gir da 215 millioner kroner i A2, 226 millioner i A1. Og hvis du bygger hele strekningen, men ikke gang- og sykkelvei bak Fløksand-Leirå, da, slik som vi egentlig har planlagt å gjøre, så er det 205 millioner for A2 og 213 millioner kroner for A1. Og det er vel det vi egentlig håper vi kan få bygd da, hele strekningen uten den gang- og sykkelveien. Men da er det jo ganske mye penger, mer penger enn det som ligger i Nordhordlandspakken, så det er også regnet litt på andre mulige etappevise utbygginger. Hvis du bygger fra Fløksand og forbi Steinberget, så koster det 150-158 millioner kroner. Og hvis du bygger fra Fløksand og til krysset med Leirå ved Hundkjønna, så koster det 103-121 millioner kroner. Så det er egentlig bare det som er, det er nok penger til i Nordhordlandspakken da. Og det er da kontaktutvalget for Nordhordlandspakken som vil ta stilling til og lang strekning du skal bygge her. Det kan være aktuelt å løyve mer penger her, der vi da går ut over lågere prioriterte tiltak i Nordhordlandspakken, eller det vil være aktuelt å si at han ønsker å få bygd flere tiltak i Nordhordlandspakken og må da klare seg med de 100 20 millioner kroner her, cirka. Videre framdrift. Det er da høringsfrist på planutkastet er jo 14. april. Vi håper da at vi kan få til et planvedtak i løpet av høsten. Det vil jo være avhengig av hva vi får inn av merknader, om det vil være behov for noen ny høring av planen. Men hvis alt går greit og vi ikke trenger ny høringsrunde, så skal det være mulig å få til et planvedtak nå i høst. Da blir det jo planlagt videre med tanke på bygging og starte prosessen med grunnerverv for grunnerhjera.
Og vi ser vel at det tidligste vi kan få til en byggestart er da sent i 2022, om et år etter du har vedtatt planen. Vi regner med at det tar om lag 3 års byggetid om hele strekningen skal bygges ut. Litt stuttere byggetid om du ikke bygger hele strekningen. Så har vi fått inn, som nevnt, noen spørsmål som vi skal prøve å svare raskt på. Fått et spørsmål om tilkomst til den eiendommen 305-50 fra Veto, som er grunneier der. Og som han da har funnet ut, så er beklageligvis den tilkomsten til den eiendommen ikke løst i planutkastet. Så det er noe vi må se nærmere på og løse. Så vi må se på den i lag med grunneiere der. Det kan nok være aktuelt å se tilkomsten ihop med tilkomstlegedom 305-23. Så det vil vi vurdere og presentere og diskutere med grunneiere. Så er det kommet en del mer generelle spørsmål. Noe av dem har jeg nevnt før, men jeg tar nå inn svar her. Tidsplan fremover. Som nevnt, tidligst oppstart bygging sent i 2022, og det er en 3 års byggeperiode ved bygging av hele strekningen. Kan det være på tale å sløyfe gang- og sykkelvei langs ny trasé, ettersom en kan bruke den gamle vegen til gang- og sykkelvei? Ja, det er da tenkt å sløyfe den, slik at du bruker eksisterende vei som gang- og sykkelvei. Da. Den vil jo få mye mindre trafikk etter at de bygger ny vei. Den er regulert inn av hensyn til senere utbygging. Om det er tenkt veilys på ny trasé, når vi bygger ny vei, så blir det vel veilys på den strekningen der vi bygger gang- og sykkelvei. Da. Så hvis vi ikke bygger gang- og sykkelvei bak Fløksanleiro, så blir det ikke veilys der. Eksisterende vei, hvordan er noe vi har tenkt følget opp når det kommer ny hovedvei? Skal det fortsatt gå rutebuss? Regner med det skal gå søppelbil og postlevering. Vi legger da opp til at rutebuss skal gå der på eksisterende vei, og at den i fremtiden også blir en vanlig driftet fylkesvei. Om deler av veien skal stenges, eksisterende vei i Steinberget vil bli stengt ved utbygging der, og som nevnt av tilkomst til jegedommer fra nordøst. Fløksand-Leiroveien blir ikke stengt. Fartsgrensa på eksisterende vei regner med det er tenkt om den skal settes ned, og fartsgrensen langs eksisterende vei har ikke vært vurdert så langt. Det har heller ikke noen planer om fartshumper. Det har vi heller ikke planlagt inn. Ser at det nå har tenkt veikryss og avkjøring for Fløksand ved Hundekjørn. Eksisterende vei nordover fra Hundekjørn forbi Steinberget er tenkt stengt tilbakeført. Vil det ikke være mer samfunnsnyttig å ha hele den gamle strekningen som en reserveveg dersom det skulle trenges? Vi har vel ikke sett det helt store behov for en reserveveg forbi Steinberget. Det er en kort strekning der det er veldig liten sjanse for at den blir stengt. Hva med en undergang ved Hundekjørn for å eliminere inn på avkjøringer? Dette vil også gi mulighet for 80 km fartsgrense på hele strekningen. Terrenget i det området er jo slik at det ligger ikke veldig enkelt til rette for å legge noen underganger og overganger med noen små terrenginngrep på en billig måte. Og Hundekjørn er jo noen myrområder som man helst ønsker å unngå av hensyn til naturmangfold og sånne ting. Så utifra trafikkmengda er kryss der ok, og det har ikke vært vurdert i noe stor grad undergang der. Kan en forvente å få sette opp støyskjerming dersom en er plaget av støy, eller eventuelt visuelt billys med mer? Støyskjerming vil jo bli gitt til de som skal ha det utifra retningslinjer. Og de eiendommene som skal vurderes for det er omtalt i planutkastet. Når det gjelder visuelle skjermer, så er ikke det noe som det er planer om å sette opp. Vil det være kurant å få avkjøringer fra ny vei, eller eventuelt fra gang- og sykkelvei til skogteiger eller andre deler av eiendommen generelt?
Der er det som nevnt sånn at de avkjøringene som skal gis og bygges, de er vist i planen. Og hvis de da mener at det bør være flere avkjøringer enn de vi har vist, så må innspill om det nødvendige avkjøringer bli sendt inn. Slik at vi kan vurdere dem og eventuelt legge dem inn i planen. Etter planen er vedtatt, så må han søke om planendring for å få avkjøring, så det er ikke helt kurant å få avkjøringer som ikke ligger i planen. Kan du si litt om avrenning til vassdraget og på krav som er til for eksempel rensing av veistøv, salter og eventuelt restriksjoner mot salting? Og hva tiltak som kan gjøres for å unngå forurensing til vannet? Dette har det vært en god del vurdering av når vi har utarbeidet planen, men hadde ikke tid før møtet i dag til å finne ut helt i detalj hva som er, så vi kommer attende til et mer detaljert svar på akkurat de spørsmålene der. Kan de kommentere punktet om at de må prøve å få avrenninger fra veien mot Rylandsvatnet for å unngå mer avrenning mot Leiro? Nå er det vel sånn at den veien ligger på nordsiden mot Rylandsvatnet. Og slik veien ligger, er det da svært lite trolig at den vil få avrenning ned Leiro. Sånn at det tror vi skal gå veldig greit å få til. De kommer kanskje inn på det, men hvordan er fyllingsfloten mot vannet tenkt? Murt med stein, vegetasjon, plen. Det er tenkt vegetasjon. Mer sånn naturvegetasjon, og det er tenkt reetablering av strandzone. Er det også snakk om ny vei til beitingen og golfbana, som eventuelt skal knyttes til den nye veitraseen? Nei, det har vel egentlig ikke vært noe tema i det planarbeidet her, men vi ser jo, det har vært oppe at den nye veien da, sør for Steinberget i alternativ B3 kan gi en slik mulighet i fremtiden, om det skulle være aktuelt. Da var det jeg hadde, så vil jo Ingrid si litt mer om hva som skjer videre. Ja, da skal jeg si litt om hva som skjer videre i planprosessen. Og som nevnt så er 14. april det siste frist for å komme med merknad. Og framgangsmåte finner det på kommunens hjemmeside, der saken ligger under høringer og kunngjøringer. Når fristen er gått ut, så vil fylkeskommunen gjøre eventuelle endringer som følge av høringen, før planen da har vært sendt tilbake til kommunen. Vi tar da planen opp til andre gangs behandling, og når planen er ferdig behandlet, så legger administrasjonen forslaget fram for utvalget for arealplan og miljø, APM. Og i dette fremlegget da, så skal alle innspill fra private parter og offentlige instanser være vurdert og kommentert. Og det skal også komme fram om det er gjort endringer i planforslaget som følge av merknaden. Om det har vært store endringer, så må APM sende plan ut på ny høring. Hvis ikke det er tilfellet, så sender utvalget plan videre til kommunestyret, som da fatter det endelige planvedtaket. Så kan du ta videre på neste slide. Så håper jeg at vi i løpet av denne presentasjonen har klart å svare ut mange spørsmål, men hvis det er sånn nå at det brenner inne med flere, så kan du sende da et spørsmål på e-post enten til meg eller til Ingar. Det ser adressene våre her. Denne presentasjonen med video ble jo også publisert både på kommunens hjemmeside og på prosjektsiden til Vestland fylkeskommune. Og da kan vi prøve å svare ut de spørsmålene, og så kan vi da legge ut svarene som en egen fil. Eller så ser vi jo sånn som situasjonen er at det vil jo være vanskelig å få til en åpen kontordag som gjerne er vanlig i forbindelse med denne type planer. Men vi har lyst til å få til møter med grunneiere det aktuelle for, der vi gjerne kan møtes ute i terrenget. Og så har vi satt opp en foreløpig dato som da er 20. april. Jeg tenker at vi
kan legge ut litt mer informasjon om den påmeldingen på nettsiden, både vår nettside og fylkeskommunens side. Men hvis det allerede nå tenker at det er interessert i den typen møter, og så har vi jo fått forespørsel for noen allerede, så gjerne bare send på e-post til meg eller Inga, og så får vi avtalt tidspunkt den dagen. Da tenker jeg at jeg har sagt det jeg hadde tenkt, Inga. Hva tenker du? Ja, nei, da håper vi vel at vi har fått god informasjon om planutkastet, så da avventer vi merknader som kommer. Ja. Og er åpne, som sagt, for å treffe andre i grunneier og andre i marka for å kikke på løsninger. Ja. Nei, men da tenker jeg at vi sier takk for oss. Takk for oss, ja.